stuene. La oss hjemmene. Bilene og laptopene. We have great news. Chances in light of what you've done. Still see you in my dreams. I don't believe what I see. Eating the pieces from a hole in my Kan vi få en sånn live update på hvor mange som ser på? Om noen bare skriker det ut. Det noen som har det her da? 160, wow. Det var det. Første låten. Det, har du lyst til å låne gitaren litt, Ole? Ja. Thank you.
Det liksom litt mer lys og litt varmere på grunn av lysen og sånn. Men ellers så det, folkens, det, dette øvingslokalet. Velkommen inn i øvingslokalet. Det litt gøy. Her bor vi. Ja, ok. Det viktig at vi snakker i mikkene. Vi veldig stolte av å få lov å åpne selveste gullrekken på fredag. Klokken 7. Det nice. Varm opp for Lindmo. Varm opp for Lindmo, det nice. Det jævla bra. Ja. Ja. Den sangen vi spilte nå lagde vi faktisk en jævla kul musikkvideo laget av cheerful. Så den må sjekke ut på YouTube. Shout out til cheerful. Ja, det var helt, det var faktisk helt sick. Når vi lagde den, så var vi litt sånne, du vet, vi spiller musikk og lager ikke så mye film. Så vi måtte lage masse film. Og vi styrte på i en villa. Og så ble det verdens feteste musikkvideo. Det var kult. Sjur flink. Det litt snikskritt, for dere bor jo i den villan. Det gjør vi. Faktisk. Ja, vi bor i den villan faktisk, ja. Ja, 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 ja. Det jo helt sykt. Det liker å få, ja. Det tar vi. I'm born in 1996 and I'm filthy rich and I hate to work. Haven't worked a single day and it suits me. Cause I'm like that. My whole life has been paid for. I never left home. Cause mama always told me. She stroked my hand, said, hey, listen to me, little boy, you're something special. Don't you know? You're not like all the others. You're unique. And heaven, heaven is called. You're an angel. Angel sent from the sky. And I believed every word. I was gonna be a prince like in the Disney movies we saw. And I was the sun, and I was going somewhere, and I didn't even know it yet. Gonna be alone.
låten heter Reality Show. Jeg på vår nye plate. Ja, dere merker sikkert at vi gjør ting litt annerledes I dag. Ja, det gjør vi. Vi ja. Valgte å spille litt... Vi valgte å gjøre et nummer ut av at dette her ikke en vanlig konsert. Hmm. Dette her en... Dette ikke en gig, dette en stream. Eller en online... Online ting. Det veldig bra. Du, hva handler Reality Show om? Han fyren med brun krem. Som ikke skjønner hvor viktig valgene man tar for fremtiden din. Ja. Og han som har blitt oppdrett til å være et snøflak, han ganske moraliserende. Altså. Ja, det ganske det. Men, har du noen gang sett Reality Show egentlig? For litt, det jævlig bra. Du bør sjekke det ut. Altså, jeg skrev låten, det kom liksom som en etterbølge etter at min søster fortalte meg om at noen unge stuter fra Gjellestad hadde blitt hevet ut av en hytte på Hemsedal på nyttårsaften. De hadde fyrt så jævlig hardt, og så hadde de kjørt skikkelig show, og så hadde liksom huset kommet til å heve de ut, og da hadde de ringt hjem til mamma og sagt, det kaldt her oppe, vi vet ikke hva vi skal gjøre. Og så hadde mamma sagt, guttebarn, slapp av, ta en taxi hjem til Gjellestad fra Hemsedal. Så de tok en taxi for 25.000 kroner. Ja, det sykt. Og i den taxien på vei hjem, der tippet det var ganske god stemning. Det var en liten krisepakke på året. Hvor mange timer tar det å kjøre fra Hemsedal til Gjellestad? Det 4,5, jeg vet ikke. Nå, 3,5-4 kanskje. 3,5-4. Du må snakke inn I mikrofonen. Ja, sorry. Men for det jeg alltid lurer på, hvilket ditt favoritt reality show? Og hvilket synes du best, og hvilket synes du verst? Verst og best reality show. Ja. Altså eller minst ille, da. Det beste jo... Vi begynner å bli ganske gammel nå, så det beste jo Big Brother. Det første Big Brother, der Ramsey og Anne Mona. Ja, stemmer det. Hva heter han som vant? Han... Lars Joachim. Lars Joachim. Var ikke det han... Han bare vant og forsvant. Han hadde dreads også. Kanskje Lars Joachim ser på. Det hadde vært jævlig fett. Mm. Hvis du ser på Lars Joachim, bra jobbet. Vet at vi tenker på det. Det var det beste. Det var det beste. Det var det aller beste. Men Anne Mona, navnet Anne Mona. De driver kro. Hun og Ramsey driver kro. De driver kro. Det fett. De ser på, shout out. Nei, vi må gønne videre. Vi spiller altså det nye albumet. Det jævlig fett. My name
på at jeg sa nei til å ha øl her inne. Jeg skjønner du sa nei til det siste sekundet. Jeg vet det, det angrer jeg helt sykt på. Det jo litt dumt å si nei til sånne ting. Det veldig dumt å si nei til øl. Du vet aldri når øl forsvinner. Det utrolig kjekt å spille for deg, selv om vi liksom ikke kan se dere. Det kjekt å spille for deg, Ole. Jo takk, kjekt å spille for deg også. Men det mener jeg. Det tider vi inne I, det kult å kunne spille musikk. Ja. Det var digg å spille konsert igjen. Ja. I dag har vi med oss ingen ringere enn selveste Vetle Junker på Kis. Ja, vi får litt bit på det. Vetle spiller I blant annet verdensrommet, Softcore United, og spiller I ganske mye andre stilige ting. Fremtidsgutt, han spiller fremtidsmusikk. Og så har vi også med oss Rudi på det Rudi Bakken, sant? Ja. Bakken på på trekspill. Det ganske spesielt. Jeg tror jeg fortsetter med greiene. Ja. Det var fett. Vi har med oss Rudi Bakken på trekspill. Det ganske viktig en liten fun fact at både faffa og moffa de spilte trekspill. Så det musikalske I min familie det kommer fra moffa og faffa. Ganske fett å ha med trekspill. Ok, nå kan vi slutte. Ja, og så jobber Rudi sammen med meg på verdens fetteste skole som heter Hyssingen. Og jeg vet at alle elevene der sitter og ser på det. Det litt fett. Hallo, alle elevene på Hyssingen. Nice! Den låten der, den fet å spille. Ja, det veldig gøy. Den liker jeg.
et gang. Meg og Ole kan bytte litt på sånne ting siden vi faktisk bor sammen. Vi bor sammen. Vi sammen. Vi har vært sammen I ganske lenge nå. Da det jo greit da. Så. Dele på det vi har. Fantastisk. Det får meg profesjonelt. Ja. Skål da. Skål alle sammen. Skål hjemme. Det godt med øl, altså. Enig? Ja, det jo. Det bra at dette ikke Mosell, eller som Villa Brus. Som champagne brus. Ja. Det enda godt. Restless eyes. Yes. For de som ikke har tatt ut kjøttet enda, så det på tide å gjøre det. Hvis du skal lage taco. Det skal man jo på fredag. Hadde det løktriks for at man ikke skulle grine, holdt på å si? Hvem var det som sa det? Løktriks? Ja, for å ikke grine når du kjøter løk. Jeg har
har jeg stabil inntekt og generell livsgnist det var og, som var ha noen som glad I deg ja. Men stabil inntekt, det litt vanskelig for tiden det litt vanskelig for oss ja. Så derfor det viktig at dere bare vips der kom han ja der kom han. vips Det där är streaming kjøret. Du vet det sant? Ja, jag vet det. Jag håller på streaming kjøret. Man bara ligger en liten vips där. Ligger en liten vips där. Digital tigging. Digital tigging, ja. Eller, vi gör något. Vi kunde ju lika greit att bara sitta på gatan, men vi må heller inte hålla oss för god för att tigge. Men, tigging, konceptet med tigging är ju att den som tigger ger ingenting tillbaka. Den som tigger ger ingenting tillbaka. Men här ger man något tillbaka. Ja, där är Rudi god. Är det pengar du ska ha Rudi eller vad? Som tullet till. Ja, men det där, det syns var fint det. Kan det Ingen vet helt hur lång den låten är. Nej. Ingen så vet. Ingen vet det. Ingen så vet.
Det varmt det. Vi kommer til vei sende vi da. Bassen din dør, Ole. Så det feil på min liste da. Ja, da vi kommer til vei senere. Da det, hva det neste da? Nytt på nytt? Det, ikke det det da? Så det Lindmo. Ja, nytt på nytt. Hva det som begynner nå da? Ikke nytt på nytt, eller det? Hva som begynner nå? Hva klokken? Halv åtte. Tipping først, og så nytt på nytt. Det, ja, det noe greier. Da må vi skynde oss da. God fredagsdag da, folkens. Kjempekjekt spille. Take me back to the start. Oh, hell, it's all gone. I miss my little angel. She's surfing into the night. Show me out. Is there a way out of here? Well, I don't mind. I don't mind if you take me away from here. Tusen takk til Rudi og Vetle. Takk til dere.